han nummeret snart være ferdig. Og nå ringer jeg inn jula. Øyeblikkelig, bestefar. Og gi meg litt mer glitter, er du snill, mor. Synes du det er pent, bestefar? Ja, treet er vakkert det. Når bare Øyvind får tent lyset. Ja, hva er det egentlig Øyvind somler med? Barna kan ikke vente lenger nå. Men han leter jo bare efter dobbeltkontakten. Nei, det er alt i orden. Jeg fant kontakten. Nå er det snart jul, Vesla. Nei, nå skal dere snart få komme inn, barn. Men dere skjønner, onkel Hans er ikke kommet ennå, så vi får vente litt. Ikke sant? Der! Der har vi. God jul. God jul. God jul, Hans. God jul, Hans. Og god jul, Hans. Nå du er sent ute. Ja, du vet hvordan det er. Allting skal ordnes i siste liten, vet du. Du har det bra. Ja, takk, ikke så verst. Vær så god. Takk skal du ha. Ja. Morgen. Er du til å gå med? Morgen, det er bare kontakten til julelysene. Se så, ja. Er det ikke pent, kanskje? Det er pent, synes du ikke, mor? Jo, treet er vakkert, det. Men nå må dere la barna få komme inn. Ja, Hans, kan ikke du sette deg og spille litt, så skal barna få lov å komme. Slå av radioen da, bestefar. Først går vi rundt juletreet og synger noen julesanger, så spiser vi litt. Og så åpner vi pakkene. Du, far! Ja? Kan ikke alle barna i salen også være med? Jo, selvfølgelig skal de det. Alle skal være med. Ikke sant, barn? Jo, far! Ja, men far, er ikke sikkert alle barna i salen kan alle sangene? Jo, da, det går så fint så. Onkel Hans er denne trollmannen på det området. Han sier bare simsalabim, og så får vi teksten her oppe. Vel, vel, da begynner vi med å synge glade jul. Kom da, mor. Her er jeg. Kom du også da, bestefar, så går vi rundt tre alle sammen. Simsalabim. Glade jul. Hellige jul. Vinker dagen ned i skru. Thank you.
det var pent, barn. Hva skal vi ta nå, mor? Ja, hva skal vi ta nå? Kan du ikke ta hjem til å glemme jul? Ja. La oss ta den, far. Ja, skal vi ta den? Skal vi synge «Jeg er så glad hver julekveld»? Skal vi det? Det var fint. Du husker trylleordet, onkel Hans? Sim, salabim. Jeg er så glad hver julekveld, for da ble Jesus født. Da Jesus kjærlighet som en sår, på englet sang så stor. Jeg orker ikke de gamle beina mine mer. Må jeg få lov å sette meg litt? Beina mine er også trøtte, bestefar. Ja. Vi tar en sang til, Hans. Og så skal vi spise. Og jul med en glede, mor. Å ja. Kom da, Peter. Skal du få lov å si trylleordet? Simsalabim. Og jul med en glede. Vi ønsker deg alle velkommen. Vi hilser deg alle med julende røst. Til tusen gang velkommen. Vi klapper hendene, vi synger og vi ler. Så glad er vi, så glad er vi. Vi svinger oss i kretsen og neier og bukker. I Østerlands viser de friske av de menn. Syns du det, Vesla? Alle er så snille. Du er så snill, du, bestemor. Vi skulle være snille alle sammen, Vesla. For da vil det bli så meget hyggeligere for alle i hele verden. Ja. Nå må vi si adjø til alle barna i salen. Kom da. Gledelig jul, alle sammen. Gledelig jul. Alle sammen.